the best, baby, that they never gotta keep. One, two, three, they gonna run back to me. They always wanna come, but they never wanna leave. Exes and the old-olds, they haunt me. Like girls, they want me to make them old-old. They won't let go. Exes and old. I had a summer lover down in New Orleans, kept him warm. That's how the story goes. One, two, three, they're gonna run back to me. 'Cause I'm the best baby that they never gotta keep. One, two, three, they're gonna run back to me. They always wanna come, but they never wanna leave. Exes and the old-olds, they haunt me. Like old-olds, they want me to make them all. Det var veldig bra, det var, men det visste jeg jo. Det jeg, første jeg sa til dem begge to, var at de drar på hakket for mye, og de endret på måten å synge på begge to ganske mye, faktisk. Det er veldig, det var jeg imponert over, så veldig, veldig bra. Og, ja. Jeg synes også at dere var helt rå, begge to. Det var, ja, virkelig. Både i leveringer og energien og alt det. Og så er det litt som det med å kunne klare å holde igjen. Jeg synes dere klarte det veldig, veldig bra. Det var mye råskap der, og det digger. Jeg tror nok at basert på denne opptreden her og nå, så vil jeg vel kanskje si at den som traff meg mest var Maria. Ja. Ah. Det var helt vild opptreden, synes jeg. Så plutselig så blir jeg stående og tenker, ja, men ok, hvis det hadde vært meg da. Hvis jeg, Morten, hva hadde jeg gjort da? Jo, jeg har aldri vært så glad for at jeg ikke heter Morten Harket hele mitt liv. Nei, nei, det som er dilemma her er at det er et ren smaksak. Og smaken min går i begge retninger. Så jeg har ikke noen guidance som sier meg liksom at dette er et bedre valg. I dette tilfellet her, så er det ikke det. Men Morten, du må ta et valg. Jeg tar med meg Anna. Anna er med videre. Se noe om. Gratulerer. Nei, takk skal du ha. Takk skal dere begge ha. Ja, stort gratis til Anna. Det betyr at Maria Selin her kan altså da bli stjålet. Ja, det bør hun bli. Og det bør hun bli, sier Morten. Du sliter litt med Morten, jeg ser ja, på det. Ja, selvfølgelig. For det bor så mye greier i henne. Men du fortjener mer også, så gi en stor applaus til Maria Selin. Takk skal du ha, og lykke til videre.
i den situasjonen at Lene og Martin begge vil ha deg. Går det bra? Ja. Du kan få lov til å sette deg ned, altså. Sett deg her, du. Ja, sett deg her. Du kan ikke gå herfra. Og jeg bare kjente at jeg har både tid og lyst til å utvikle deg videre. Det hadde vært veldig, veldig gøy. Jeg trykket på deg sist da, på Blind. Du valgte Morten. Det greit, vi kan glemme det. Jeg hadde troen på deg da, jeg har troen på deg nå. Og jeg vil så innmari gjerne jobbe med deg, fordi at du er unik. Tusen takk. Ja, da er det opp til deg da, velge, rett og slett. Jeg tror jeg må gå for Martin, ja. Gå for Martin! Maria Therese går for Martin! Dette blir så bra. Fader, du er rå, altså. Dette blir så dritbra.